Vi har nå lært oss å avgjøre om to trekanter er formlike. Nå skal vi bruke den kunnskapen at trekanter er formlike til å regne ut lengder i trekanten. For eksempel her så kan vi se at vi har to formlike trekanter, ABC og DEF. Det ser vi på at de har 90 grader begge to, de har 36,87 grader begge to, og da må også den siste vinkelen være like stor. Jeg vet også at hypotenusen i den lille trekanten, den vet vi ikke lengden på. Men vi vet lengden på hypotenusen i den store trekanten. Vi vet også hvor lang den minste kateten i den lille er, og hvor lang den minste kateten i den store trekanten er. Og disse opplysningene kan jeg bruke til å finne ut hvor lang hypotenusen i den lille er. Fordi forholdet mellom disse to trekantene, det er like stort. Det vil si at forholdet mellom DF og AC, det vil være like stort som forholdet mellom EF og BC. Med andre ord, hvis jeg setter opp dette som et regnestykke, så kan jeg si at liten katet deler på stor katet. Det er det samme som liten hypotenus deler på stor hypotenus. Når jeg sier liten og stor her, så ser det liten og stor trekant. Nå vil jeg gjøre om dette her til å bli et stykke med x alene på en side. Og det kan jeg få til hvis jeg ganger med 5 på hver side, for da forsvinner jo denne her. Jeg ganger med 5 og ganger med 5. Da kan de to strykes mot hverandre, og jeg får at x er lik 5 ganger 1,5 deler på 3. 5 ganger 1,5, det er jo 7,5. 7,5 deler på 3. Og 7,5 deler på 3, det er 2,5. Jeg har ikke her fått oppgitt om det er centimeter eller meter eller hva det er for noe, så her må jeg bare oppgi uten noe som helst. Men hadde det stått centimeter eller meter eller benevning her, så hadde jeg selvfølgelig tatt det med også i svaret. La oss se på et nytt eksempel. Og her har vi to trekanter, en liten trekant her og en stor trekant her. Og jeg vet at disse er formlike, siden begge er 90 grader, begge har en 90 graders vinkel, og i tillegg så deler de en vinkel her. Altså må de være formlike. Jeg vet også hvor lang den korteste kateten i den store er. Jeg vet hvor lang den korteste kateten i den lille er, lille trekanten. Jeg vet også hvor lang den lengste kateten i den store trekanten er. Men jeg har ikke fått oppgitt hvor lang den lengste kateten i den lille trekanten er, så den kaller jeg for x. Kunne selvfølgelig også brukt Pythagoras og regnet ut hypotenusen her, men det er ikke det denne videoen handler om, så det kommer jeg ikke til å nevne noe videre, akkurat i dette eksempelet. Jeg vil nå finne ut hva x er, og for å kunne gjøre det, så bruker jeg igjen formlikhet, og det at de har like forhold. Hvis jeg tar den lengste kateten i den lille trekanten, så deler jeg det på den lengste kateten i den store trekanten. Da skal det bli det samme som den lille kateten i den lille trekanten deler på den lille kateten i den store trekanten. Så her har jeg altså regnestykket mitt. Jeg vil nå bli kvitt 4, sånn at jeg får x alene på en side. Og det kan jeg gjøre hvis jeg ganger med 4 på hver side. Da får jeg lov å stryke 4 mot 4, og jeg får x er lik 1,26 ganger 4 deler på 2. 1,26 ganger 4, jo det er jo da 5,04. Og 5,04 deler på 2, det blir 2,52. Så her er svaret 2,52.